bare gå der. Ja, jeg tror det. Vi får bare bli våte. Det tar sin tid. Jeg har mye mer å velge med nå her, ja. Nok av elv. Det var godt. Det var godt i 5,5 timer nå. Endelig fikk du gå på do. Fin helse. Men det her er siste bakken da. Jeg har gått i 6 timer og 7 minutter. Skal vi svømme? Hva er det her?
toppen er rett oppå her. Ja. Ja, det blir helt nydelig. Nede i Vikstad. Timen nå. 6,5 timer på toppen. Her er 977 meter. Nå er det bare nedover. Det går en liten stund før jeg kommer ned til en litt bedre vei. Han har sikkert stått og drøyte. Ja, nå ser du vegen vi skal ned. Det går fort, det. Det går ned den fine vegen der. Hei! Nå konstruerer jeg nå. Jævlig bratt ned her da. Jævlig bratt ned. Her ser du 100 meter ned her. Det vil poste hjemme en naturpark eller noe sånt. Jeg ser det kun til godt noe tidligere. Jævlig høyt ned her. Det ja, det var det jeg tenkte. Her kunne ikke det ikke gått mye tidligere her. Det var ikke det, det var. Ja. Hæ? Opps. Her går det an å gå her og vinke. Her er det bare å gå her. Ja. Oi, det var stille. Nei, hun sitter her. Sitter på berget der. Vi ser henne nå flyge. Helt opp. Ja. Skoskiftet til 6,5 timer. Ja. Ikke. Det går ikke bra, vet du. Å, fy faen, jeg tar snart. Mannen og fjellet. Ja, nå skal vi pakke oss ned. Oi! Det er sant. Det er godt.
Den var perfekt. Dette er godt. Dette er fortjent. Ja. 20 centimeter å gå på veien der, vel så... Da blir det svete. Hadde vi gått 14 dager før, eller noe sånt? Jeg har ingenting. Snakk om spektakel, men vi må prøve å gå på vegen da. Men vi må ikke være. Snart 8 timer, og jeg er jo satt nede her.